Ja, punkt 1. Veldig bra innsats, men det er ikke det viktigste nå. Jeg håper dere sitter igjen med noen gode treningsprinsipper fra det som jeg sa inne. Altså, hva er mest effektivt for utholdenhetstrening? For å få effekt, rett og slett. Se på hva de beste gjorde. De trener masse og noe intervall. Og se på hva som er beste praksis for intervalltrening. Altså hvordan øktene kan designes. Og se på hvordan du skal lage ditt treningsbildet totalt sett. Jeg husker den polariserte modellen. Sånn som i dag, når dere gjennomfører så mye som 32 minutter hardt, det er mye altså, det er som en toppidrettsutøver, de gjør også det. Og hvis du føler på deg selv at greit, jeg har jobbet hardt hele økten, og kanskje må litt ned på her, men har fullført med stil, så har du egentlig truffet bra på intensiteten. Det er ikke så nøye, så lenge du har fulgt alle dragene. Men hvis du måtte gi deg etter 3 drag, eller 4 drag, fordi du ble sliten, da er det jo feil. Altså fullfør økten med stil, men gjør det hardt. Det synes jeg er kjempebra innsats. Sånn teknisk sett, veldig lite å pirke på. Det er ikke teknikken deres som gjør at det ikke lukter svidd. Det er ikke det, helt seriøst. Så jeg vil egentlig bare si takk for innsatsen. Vi får avslutte med litt brøl. Jeg synes det var kjempefin økt. Ja, det er greit.